vi på Trysil Vask og Rens. Vi, destinasjonen, vi er veldig stolte av bedriften her, både for jobben de gjør for reiselivet, men ikke minst fordi de er den første bedriften i bærekraftprosjektet som har fullført miljøfyrtårnsertifisering. Vi er da et vaskeri og et renseri, så vi vasker både for privatmarkedet og det offentlige. Så har vi da vaskemaskiner som fylles opp med kjemikalier og vatten. Der har vi gjort en stor jobb når det gjelder kjemikalier. Altså, vi har alle våre. Nei, vi har kontakt alle leverandører, så at vi er sikre på at vi har bare miljømerkt kjemikalier i våre produkt. Så det har vi. Pluss at vi har jobbet litt med energi, så vi har fått en vann. Vi har gjenvinning på vårt eget vatten, blant annet. Som vi ser nederst her, så har vi slik i hele lokalet, så har vi egne dunker. Der vi sorterer papir, plast, rest, og så har vi bio da i tillegg på kantina. Ellers har vi en privat zone, der det er renserier til privatmarkedet. Der har vi hatt veldig fokus på rensemaskinen vår, som har veldig strenge krav på seg i forhold til miljøfyrtårn. Ellers så leier vi ut matter og duker til privat og bedrifter. Bærekraftig utvikling, hva er det for deg? For meg så er det at vi tar i vare på miljøet først og fremst. Og det gjelder når det gjelder både kildesortering, gjenvinning, fokus, både når vi er på jobb og når vi er privat. Og når vi prater bærekraft, så er det lønnsomhet. For om det ikke er lønnsomhet i det, så vil det ikke gi noen effekt for oss som bedrift. Da. Og det gjør det i og med at vi har, via miljøfyrtårn, så har vi fått litt mer struktur og system på ting, som gjør at vi jobber mer effektivt, og så får en bedre produktivitet per ansatt ved at vi har litt mer strømlinjeformede arbeidsprosesser. Og det er miljøfyrtårn hjelp til å fokusere på. Det virker som du synes dette er hvorfor ja, alle kommer. Ja, men jeg synes det er relativt enkelt å jobbe med, og så gir det så positive effekter. Som sagt, både for miljø og for det økonomiske og i forhold til kunder. For vi har et veldig konkurransefortrinn. For nå jobber jo mange andre bedrifter i Trysil med å bli miljøfyrtårn i tillegg. Og da er det viktig å være en ambassadør og være positiv til det, for det er virkelig det er positivt. Denne flishaugen her benyttes på Trysil Fjernvarme, som er et fjernvarmeanlegg som ble etablert i 1980 her i Trysil, og som i dag forsyner innbygda alle store bygninger i Trysil, og senere år også er videreført opp i Trysilfjellet og varmer opp Radisson Blue Resort Hotel og velkomstsenteret, som er sentrale bygg for reiselivet. Og flis har vi nok av fra skogbruket, og kan nyttiggjøre den som ellers går til spillet. Nå er vi i et av de største hytteområdene i Trysilfjellet, Trysilfjellet Sør, og vi skal opp på et område som skal utvikles til en mini-gjenvinningsstasjon for alle hyttegjester og andre gjester her i området. Og det å komme fra at reiselivet produserer mye avfall. Nå skal vi bli flinkere på kildesortering. Her i dag så har gjesten liten mulighet til å benytte seg av det kommunale anlegget. Fordi at gjesten kommer på fredags ettermiddag. Og vi har da åpent lørdag og søndag. Dette området vil være åpent for gjesten, og han kan bruke det. Det er en nyskaping over dette, fordi det er ikke organisert for kildesortering i hytteområder i Norge i dag. Og det er ingen som er pålagt å gjøre det. Sånn sett så driver vi nybrottsarbeid. Det er viktig for oss her. Vi skal ha en grønn profil, og vi skal ligge litt i forkant. Vi skal være en foregangsdestinasjon, og vi skal, gjesten han er første prioritet. Det betyr at dere i Trysilfjell Utmarkslag, dere går foran ikke bare med et godt eksempel, men dere er med og bygger omdømmet i Trysil, og det er vi veldig glad for. Ja, det var hyggelig å høre. Og det er jo det vi ønsker å være. Ja. Vi ønsker å være best, nemlig. Det er du enig i. Går ikke an å bli enigere. Vi har registrert at 25% av all strømbruk i Trysil kommer fra hytter og leiligheter alene. Og det må vi prøve å få gjort noe med. Anders har ledet prosjektet som skal hjelpe oss til å se hvilke grep vi skal ta. Ni har sikkert hørt om Ring Hytta Varm. Det her er en smartere versjon. Den termostaten her har en liten dator innbygd i som trådløst styrer en
et støpsel som du setter det vanlige uttaket. Og du setter da panelovnens kontakt i det støpslet. Og helt plutselig så har panelovnen blitt intelligent med hjelp av denne boksen. Som tar imot signalen fra den smarte termostaten. Og da slås panelovnen av og på, alt eftersom den temperaturen du har satt inn her. Og den kan tillegg programmeres for nattsenking og temperatur som du skal ha når du ikke er på hytta. Men den hvite prikken der, hva er det for noe? Det er en veldig smart ting. Den hvite her bak, den sitter en sensor som kjenner av bevegelser i hytta. Så hvis du ikke er inne i hytta på hele dagen, så kan du programmere slik at den setter ned temperaturen. For eksempelvis efter en eller to timer. Og da har du även en besparing på dagtid som du ikke trenger å tenke på, utan det regulerer seg helt selv. I Trysil så har vi hele 5800 hytter. Og bare hytten i Trysefjell alene utgjør 25% av det totale energiforbruket i Trysil. Så det er klart, for oss er det utrolig viktig å jobbe sammen med bookingselskapene for å redusere energiforbruket på utleienhetene. Men like mye å komme i dialog med hytteeierne og sammen med de bidra til at det totale strømforbruket i Trysil reduseres over tid. Og målsetningen er en reduksjon på 20%. Det er tidkrevende å jobbe med bærekraftig utvikling fordi det har med holdninger å gjøre. Det er jo ikke hverken jeg som prosjektleder eller destinasjonsselskapet som skal gjøre jobben. Det er bedriftene, lederne, de ansatte. Og det tar tid å få opp den samme oppfatningen av hvordan kan vi jobbe med bærekraft, hvordan kan den enkelte bedrift ta grep som tar oss i riktig retning. Og i tillegg til det, så er det krevende å kommunisere ut, fordi vi føler vi kanskje ikke har gjort så mye enda. Men når det kommer til stykket, og vi begynner å summere opp litt, hva har dette bærekraftprosjektet gitt oss, så ser vi i Trysil at ja, det har satt oss i gang med å ta ansvar for søpla vår. Det har satt oss i gang med å redusere energiforbruket. Det har skapt en bevissthet som gjør at vi lettere tar tak i nye oppgaver. Og det skal vi fortsette å jobbe med. Og i 2020 kanskje vi kan ta opp status og se at det har monnet det arbeidet som vi gjør. Det andre som bærekraftprosjektet har gitt oss er troen på at vi skal klare å utvikle Trysil som helårig reisemål. 200 000 gjestedøgn er målsetningen. Vi ligger på 70 000 i dag. Det er et gap imellom der. Men nå snakker alle de store aktørene i Trysil sammen om hvordan kan vi gjøre det? Hvordan kan vi finansiere det? Hvordan kan vi greie å finansiere sykkeltilbudet som vi strengt tatt ikke kan tjene penger på? Hvordan kan vi drive dette lønnsomt? Og hvordan kan vi markedsføre det? Vi vet i Trysil at vi har fått det til før gjennom samarbeid. Vi skal klare å gjøre det en gang til.